Hallo, vi Knut Nærum og noen andre. Vi har skrevet boka Busemannen, som en parodi på Jo Nesbøs Harry Hole-bøker. Det finnes flere grunner til at vi har skrevet denne boka, og vi nevner i fleng. Vi hadde en helg til overs. Vi ønsker å gi Jo Nesbø litt svårt tiltrengt oppmerksomhet. Vi ville tjene penger på Jo Nesbø. Fordi det fortsatt dessverre mulig å gå inn i en norsk bokhandel og oppdage bøker som ikke har noe med Krim eller Nesbø å gjøre. Det for lite Nesbø der ute. De gode, men de kommer alt for sjelden. Så selvfølgelig har vi da kastet oss på bølgen, men det et par svakheter ved Jo Nesbøs bøker som vi har forsøkt å rette opp i Busemannen. For eksempel så har vi gjort vår helt, Willy Vacuum, enda mer sliten, enda mer nedkjørt og enda mer kranglete enn Harry Hole. Oslo hardere. Farligere. Været gråere, seriemorderen mer utspekulert, og volden om mulig enda mer sadistisk. Akkurat det siste, vanskelig. Så i det hele tatt, Busemannen, akkurat som en ordentlig bok, bare med vitser.